Vår første date skulle jo være en sånn friluftsdate. Men vi har enda ikke vært ute på byen, nå må vi bare dra ut av byen. Ja, virkelig. Men du, når matcher vi? Juni. Juli. Og du, husker du det kleine bildet du sendte meg? Men det var jo min favorittbild. Ja, det var så klein.